Hey, sick me new video, nothing new. Jeg tenkte egentlig bare å så... Altså, jeg har, som sagt til dere som kanskje ikke har fått det med dere, så er jeg syk, og det har vært i snart en måned. Jeg har konstant 38 feber, eller altså ikke på morgenen, men sånn. Du kommer på kvelden. Det er kjempeirriterende. Jeg trodde jeg skulle få telefon fra legen i dag, men klokka er liksom snart 1:30, og jeg har ikke fått et eneste pip. Fordi jeg bare tok blodprøver torsdag forrige uke. En annen ting, jeg har en obsession med å krølle vippene mine, så don't mind me, just curling my lashes. Jeg tenkte at siden jeg kun sitter hjemme, jeg har seriøst ingenting å gjøre. Jeg får jo ikke trent, man skal jo selvfølgelig ikke trene når man har feber. Man skal ikke trene generelt når man er syk. Så da tenkte jeg, når jeg allerede sitter her og er syk, og jeg liksom kun sitter hjemme i mine egne tanker, og har det egentlig jævlig dritt, for å være helt ærlig. Jeg har det ikke noe bra, men jeg prøver egentlig å ignorere at jeg ikke har det noe bra, og så bare finne glede i små ting, og ting jeg er takknemlig for. Men akkurat nå, når jeg går inn i, eller er ferdig med uke 4 av feber, så kjenner jeg at det er liksom ikke så veldig mye håp i hverdagen, eller håp. Det er ikke så mye glede i hverdagen. Sånn, jeg sitter seriøst kun hjemme, venter på at jeg kan bli frisk. Trening går jo ikke an, og det gjør meg veldig lei meg, fordi trening er liksom det som har vært min, det er liksom min glede i hverdagen. Jeg er selvstendig næringsdrivende i, altså, denne her pandemien. Det er mitt sosiale nettverk, og det er min, på en måte, en sånn her escape fra hverdagen. Jeg føler meg skikkelig bra når jeg trener og etterpå, og jeg blir bare deppa av å tenke på det, for jeg får jo ikke trent før jeg er frisk, og jeg liksom, jeg håper at jeg skulle få svar nå i dag på akkurat de blodprøvene. Kan godt hende de ringer etter hvert, men jeg bare ser ikke noe håp for det heller. Jeg er veldig stolt av meg selv som fortsatt står opp om morgenen og alt det der. Og at jeg ikke ligger i senga etter langt ut på dagen. At jeg liksom fortsetter å holde rutinene mine, og er ikke så mye aktivitet akkurat, det er jeg jo ikke, men at jeg er våken. Hvertfall. Men jeg synes det er slitsomt å være syk så lenge. Spesielt når jeg ikke blir bedre. Jeg blir ikke kvitt den feberen. Om det da er kyssesyken, så kommer jeg seriøst og... Nei, da vet jeg ikke hva jeg gjør. Jeg har ikke sminket meg på over 3 uker. Jeg har ikke giddet. I går så tok jeg litt tannerable, det var det eneste. Nei, jeg synes det er vanskelig om dagen, og jeg synes også det er veldig viktig å prate om. Jeg vet ikke bare jeg som synes livet generelt er vanskelig nå. Det har jo økt ekstremt det siste året med folk som har dårlig psykisk helse, eller altså at folk har minsket psykisk helse, eller hvordan jeg skal forklare det. At folk sliter. Og jeg synes også det er så rabba da, at ikke staten kan tilby litt fuckings mer psykologisk hjelp. Nå har ikke jeg alle tallene og det på det, men jeg vet nok til å vite at det ikke er nok hjelpemidler. De fleste koster masse penger. Det tar langt i å bli henvist. Jeg har selv prøvd å bli henvist via lege. Det er null sjanse å ha det, med mindre du faktisk har... Nå har jeg bare angst som diagnose. Eller jeg er diagnosert med angst av psykolog. Men det er det eneste, det er tydeligvis ikke nok for å få det dekka. Og jeg forstår at folk har det verre enn meg, 100%. Men, og da tenker jeg på at jeg har råd til privatpsykolog, det har jeg. Men det er ikke alle som har det, om de får den beskjeden og blir avslått. Altså, fy faen for en beskjed. Og de føler det eneste utveien er det å skaffe seg psykolog. Og de har prøvd så lenge og tørre å snakke til legen og si at jeg trenger hjelp, og så får de ikke hjelp. Så nei, jeg synes hvertfall det er veldig viktig, og ja, jeg føler meg ensom. Jeg vet at Sandra hadde et intervju med VG som var veldig fint om ensomhet nå i den tiden her, spesielt. Og jeg er helt enig, jeg har hatt det egentlig veldig kjipt fra desember. Ja, egentlig fra høsten og til nå, og det er liksom... Jeg har bare blitt vant til at dette liksom ikke er noe gøy om da. Og jeg er veldig heldig da, som har en jobb og alt sånt der, men samtidig når man er syk, så er det jo ikke akkurat det du orker er å filme og redigere og få på deg energien og sånt. Du har ikke den energien, og selvfølgelig, jeg føler alt blir begrenset. Hadde jeg vært frisk, hadde jeg kunnet trent og kunne på en måte lage content, så hadde det vært mye lettere, føler jeg. Så jeg ville bare si det, at...
Dere er ikke de eneste som har det kjipt om dagen. Jeg har det også veldig kjipt. Ganske kjipt. Og jeg synes det er vanskelig om dagen. Og ensomt. Nå er jeg veldig selvstendig. Jeg er introvert, så for meg er det jo lett å være alene. Eller lettere å være alene enn ekstroverte og folk som er avhengig av å ha folk rundt seg. Men jeg merker det jo absolutt. Altså, det er da måte på hvor lenge man skal greie å føle seg bra i en sånn her pandemi. Altså, vi er jo ikke vant til det. Vi har jo ikke levd i en slik pandemi før. Altså, min generasjon hvertfall. Det er veldig skummelt og trist og nytt og kjedelig. Og nå vet jeg at folk er lei. Men selv om dere er lei, please overhold anbefalinger og regler så vi kanskje blir kvitt det mye fortere. Og til regjeringen, jeg skulle ønske dere bare hadde en full lockdown, sånn seriøst stengt hele fuckings landet, for det hjelper ikke å stenge litt her og stenge litt der og slippe opp litt der igjen, for de kommer bare til å flytte problemet lengre fram, så det tar lengre tid. Alle forstår det, hvorfor, og jeg forstår alle arbeidsplasser og slik som er avhengig av det, men om vi fortsetter, altså i min mening da, hvis vi fortsetter å bare stenge litt, åpne litt, stenge litt, åpne litt, så kommer det til å være ustabil økonomi for alle disse her bedriftene, og hadde vært bedre å bare tatt en full lockdown i noen uker, og så, sånn som Australia har gjort liksom, altså, jeg er bare lei. Men til en annen ting, jeg fikk en pakke fra Clas Ohlson i går, hvor jeg hadde bestilt litt ting. Så jeg kan vise dere litt hva jeg bestilte da, eller fikk i den pakka. Det første jeg bestilte er det her garngreiene, holdt jeg på å si, det makramé-greiene her til den planta. Og jeg har hengt den bare oppi den lampa her, jeg vet ikke helt hvor smart det var, men jeg har i hvert fall gjort det. Så putta jeg et eller annet plante inn her, så den ser litt søt ut, da ser det jo liksom litt mer kult ut der, skjønner dere? Og så var det så veldig sånn støkt her, og det har jeg vist dere før, når jeg flyttet det bordet fra der til der, så ble det veldig støkt. Så nå har jeg da bestilt dette hyllesystemet her fra Clas Ohlson, som er for det første veldig billig, og jeg tror det er på tilbud nå. Det som er litt negativt er det at du må bestille de treplatene her for seg selv, som settes oppå her, men jeg likte det, det ble veldig fint. Bestilte også den her fra Clas Ohlson, en sånn tekopp eller telysholder. Veldig fin, fordi det kommer sånn lys ut fra den. Disse to lysestakene som jeg bestilte i to forskjellige størrelser, som er bare basic fint, jeg liker det. Det som er litt irriterende er jo det at det blir to lag med vindueskarm, skjønner dere? For det er en vindueskarm bak der, og så er det den her. Det ser litt rotet ut, så jeg vet ikke helt hvordan jeg skal få til det, men ja. Så bestilte jeg den til å ha lyspæret i. Lyspæret hadde jeg fra før, og det ble sjukt fint. Så har jeg en halvdød kaktus her. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre med den, men den får i hvert fall være der. Så vet jeg ikke hva jeg skal ha her nede, for det er så jævla mye ledninger. Og nå ble det på en måte mye bedre. Jeg likte det her, på en måte. Jeg bestilte også en sånn flaske til å ha tøymykner og vann i, som jeg kan spraye, så det lukter godt. Da kan jeg liksom spraye det på puter og i sofaen. Og så, nå er jeg ikke så veldig ryddig i senga mi, men jeg kan også spraye det i senga mi, så det lukter godt her også. Hvis ikke dere visste at dere kan ta tøymykner og blande med vann og putte i en sånn her sprayflaske, så kan du bruke det som romspray. Altså på en måte så er jeg jo glad at jeg ble syk i lockdown på en måte, fordi det er jo ikke noe å gjøre uansett, men det går så utover jobb og syke av å være så syk så lenge. Så ja, jeg får bare bruke tida til å hile. Jeg trodde jeg følte meg bedre i dag, men så fort jeg liksom reiste meg opp og var i aktivitet, så kjenner jeg at det gikk bra. Vi kan jo fyre i gang en liten junkyard haul som jeg filmet for noen dager siden, så jeg kan putte inn nå. Så den pakka har tydeligvis ligget på postkontoret en god stund, men jeg fikk ikke noe hentemelding. Det her er, så den delen her av videoen er i samarbeid med junkyard, for jeg får klær av junkyard. Og hvis du bruker koden AMALIO20, så får du 20% rabatt. Så jeg har bestilt litt sånn der vinterting, om det gir mening. Jeg har liksom bestilt litt sånn snøgreier og sånn. Det første her er en midweight base layer pant fra Burton, en sånn der, ikke ullundertøy, men sånn superundertøy blir det vel da. Det er bare en sånn tights på en måte. Den her har jeg small, en sånn superundertøy uten ull, som sagt. Så har vi genseren, den her er også i small. Den ser bare sånn ut, en helt vanlig sånn svart. Den kan man sikkert bruke til å trene i også, men det er sånn svart superundertøy, som er veldig praktisk å ha, fordi jeg har ullundertøy, men jeg føler det lukter så fort svett av de. Så jeg har et par
slalom eller twinkle eller whatever you wanna call it. Briller fra Oakley. Veldig bra merke. Jeg har ikke hatt slalombriller på en stund, skjønner dere, fordi jeg mistet de andre jeg hadde. Så fine! Å herregud, så jævlig kule. De ser sånn ut. Står det Oakley her. Dritkule. De her gleder jeg meg til å bruke. De har jo, altså, sånn egen snøavdeling på Junker. Det er jo egentlig opprinnelig en sånn her skate- og snowboardbutikk. Da går vi videre. Åh, jeg har fått en sånn hårklipp. Noen hårspennende klipp, dere skjønner. Og den her er sånn som er rund, så den bøyer seg etter bakhuden mitt, skjønner dere? Så den sitter. Åh, det her trengte jeg. Digg, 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 digg. Det er en lue fra Dime. Jeg vet ikke. Fikk beskjed om at jeg satte feil, men jeg bryr meg ikke. Å herregud, den var svær. Hallo, jeg skal stå på ski her, ja. Ja, den var veldig svær da. God selvtillit. Nå følte jeg at huden mitt var lite. Men sjukt varm og deilig. Den her er jo perfekt, nå som det er kaldt for tiden min. Jeg elsker det merket der. Åh, et par votter. Her er et par votter fra Burton. Med skinn. Den ser sånn her ut. Åh, jeg trenger det. Jeg har ikke noen form for votter i det hele tatt å kjøre bil med, som jeg tenker mest på nå da. Dette var sjukt deilig. Åh, jeg tror ikke de her regner som å forsvare meg, fordi de er skinn og skinn og greier. Så de kan fort bli våte, tror jeg. Men perfekt til å ha når jeg skal kjøre bil, eller når jeg skal ut generelt og bare gå ute liksom. Ok, neste. Det er sånn snøhål det her. Her er det en bøff. Åh, fytti rakkeren fra Burton igjen. Og det her er sånn, jeg vet ikke om du ser det, men det er sånn skikkelig deilig stoff. Og det er sykt, altså, det var kanskje litt dumt at jeg tok den i hvit, fordi jeg tror at jeg har på meg sminke når jeg kjører og sånn i bakken, men ja. Men sjukt deilig med en ordentlig bøff, for jeg har ikke hatt ordentlig bøff på lenge. Og den her kan du jo dra over munnen din, eller over nesa, eller whatever. Så det trengte jeg, hvertfall når jeg skal stå slalom og twintip, fordi det er så jævlig kaldt når man kjører ned, liksom. Her er det en sånn BH-ting. Åh, så sykt deilig BH. Fytt rakkeren. Åh, se på den BH'en. Det er sånn, bare en sånn liten bralette. Sykt deilig stoff. Den er fra Less Girls, Less Boys. Og jeg har den i small, tror jeg. Nei, ekstra small slash small. Her. Ok, den her er fra New Girl Order. Og jeg har den her i en størrelse 6. Og det er en, jeg tror det egentlig skal være en kjole, men jeg tok det som bare en sånn svær t-skjorte. Jeg elsker sånne svære t-skjorter som jeg bare kan ta på meg og bare gå og daffe rundt i. Jeg liksom elsker alt som er oversized. Det er min greie, liksom. Den var sykt fin. Den har en sånn svær sommerfugl som halvparten brenner. Det har vært skummelt og trist. Og så er det bare en svær oversized tee. Oi, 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 lød da! Nå ble jeg gira. Å, herregud! Se på den her! Den her er fra Chinatown Market. I størrelse medium. Og det er en... Åh, lukter godt da. Det er en grå crewneck. Med en sånn dritkult sånn retro-print. Åh, den ser sånn vintage ut, skjønner dere? Den har vært skikkelig fin! Åh, dritkul! Og jeg elsker alt som har med sånn her å gjøre. Sånn sweatshirts og crewnecks og... Åh! Nei, nå ble jeg sånn... Nå hadde jeg bare lyst til å kle på meg, sminke meg, fikse meg. Bare sånn... Rock this, you know? Dette er også en t-skjorte fra Wrangler. Wrangler, jeg vet ikke hvordan man sier det. Som er sånn her. Elsker printen, men jeg trodde ikke den skulle være sånn crop da. Men den er sikkert en dritkul oversized t-skjorte, den her også. For den her tok jeg i størrelsen small. Nå har den sånn tiger på seg. Eller løve, eller hva det er. Så er den bare svart, så det er en sånn kul t-skjorte. Som man kan liksom daffe rundt i, eller style fett, you know. Ok, hva er det jeg har? Jeg har tappet litt, men... Jeg bestilte en utebukse fra Burton, som har med sånne her. Det er digg. Det er dritkult, for da kan jeg ha t-skjortene, hettegenser og så bare sånn. Jeg elsker det. Så den er bare svart, helt sånn basic, vid i beina fra Burton i størrelsen small. Nå har jeg bare en ting igjen, og det er et set fra Local Heroes med en jobbebukse og en genser. Så hettegenseren ser sånn her ut. Jeg tror det er i samarbeid med Polaroid-kamera, liksom. Fordi det står her Polaroid Local Heroes. Så jeg regner med det er en collab. Her er hettegenseren i hvert fall. Skikkelig fin. Lilla, kul. Og så... Her er joggebuksa, og dere vet jo hvor mye jeg elsker Local Heroes sine joggebukser. De er amazing. Så det setet her, det... Digga. Åh, jeg skal bruke det i morgen, i hvert fall. Jeg sniker så tviks. Så, åh, dritkult. Jeg elsker det. Wow. Så, yes.
det var det jeg hadde å vise dere fra Junkyard, som jeg har bestilt meg nå denne måneden her. Og hvis dere likte noe, eller hvis dere har lyst til å kjøpe den fra Junkyard, så husk å bruke koden min AmalieO20 for 20% rabatt. Altså, klokka er jo nå 10 på kvelden, fordi det har ikke skjedd noe da, men jeg tenker jeg bare tar dere med liksom på de dagene fremover, sånn at dere forhåpentligvis også får en oppdatering på hva som er gærent med meg. Men jeg har noen pakker jeg tenkte å åpne opp for dere. Først så har jeg fått en svær goodiebag fra Icon Beauty, my own brand. Så L-Basics, altså de som har laget Icon Beauty sammen med meg, sendte meg bare masse refill på hudpleieprodukter. Så jeg har fått dobbelt opp av alt, fordi jeg skal gi til farmor og farfar, og så er det greit å ha når jeg blir tom. Uansett, jeg kan jo bare spørre dem om hva som helst. Altså, gidder dere å sende meg en sjekkepalett mitt, eller? Ja, det var greit å få en refill på det. Og så måtte jeg bestille denne tingen fra Bli Vakker, fordi jeg har sett så mye bra. Og det er helt enkelt denne Sky High Lash Sensational. Lash Sensational fra Maybelline. Så de har laget en ny versjon som heter Sky High. Kosten på den her ser jo veldig lovende ut. Så jeg tenkte å prøve den på TikTok en dag jeg skal sminke meg, en dag hvor jeg føler meg bra for å sminke meg. Og så får dere egentlig bare følge meg på TikTok-en min, Amalie Olsen Jersey. Men det jeg har sett hittil lover veldig bra. Så bestilte jeg meg en pakke fra Zalando. Jeg har aldri bestilt noen pakke fra Zalando før, tror jeg. Jeg har egentlig aldri shoppet på Zalando, fordi jeg føler ikke jeg har funnet noe. Men nå, jeg hadde jo en skikkelig shoppingdag forrige uke en dag, hvor jeg bare bestilte masse greier. Altså fra Kicks, fra Bli Vakker, fra Zalando, husker ikke helt. Jo, Klas Olsson, altså. Så nå tenkte jeg vise dere. Tydeligvis da, så har de sendt pakka mi i to deler, selv om jeg bestilte det sammen. Så den buksa jeg bestilte, den ble sendt i dag. Det jeg fikk i denne pakka da, er først veldig basic, men det er 2-pack med 2 turtlenecks. Og den her så veldig fin ut, fordi at så som at den var liksom lett å brette ned, sånn at den blir sånn scrunchy på en måte. Så de her bestilte jeg i small, og en svart som ser helt like ut. Og det her var jo superenkelt, at liksom det følte med to igjen. Og de her er fra merket Anna Field, hvis noen skulle lure på det. Og så bestilte jeg meg en svær sånn zip hoodie i grå bare, fra Even og Odd. Ja, og den her har jeg i large, fordi at jeg ville ha den ekstra svær. Så den her blir digg å bruke, så jeg bare kan sippe den igjen. Og så er den sjukt svær, jeg elsker jo oversized ting. Så det var egentlig det jeg fikk i posten i dag. Jeg har en annen pakke også, men det er et betalt samarbeid til senere, så det kan jeg ikke vise dere. Ja, nå er klokka 10, så jeg tenkte å legge meg. Se på Criminal Minds, det er på Viaplay, til dere som lurer på det. Jeg er på sesong 14-15, vet ikke jeg. Vi ses!